Denne episoden er sponset av JKE Design. Kjøkken, bad og garderobe, rett på siden av Kvadrat. I samarbeid med Jærhagen og Felleskjøpet. I år er det 50 år siden JKE ble grunnlagt. Opprinnelig startet vi som et snekkerfirma, og selv om vi har en moderne produksjon i dag, er det gode håndverket fortsatt like viktig for oss. Vi designer for den avslappede nordiske stilen. Vi velger bevisst naturlige og holdbare materialer som tåler hverdagens slitasje i mange år. I dag både uttenker og utfører vi arbeidet på en bærekraftig måte. Vi produserer ved bruk av 100% grønn energi, og vårt viktigste råmateriale er basert på tre, som er et fornybart materiale. For oss er bærekraft i stor grad lik med holdbarhet. Du finner ditt nye JKE-kjøkken i JKE-butikken på Forus. JKE. Nordic Kitchen Design. Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Maggis metode. Jeps. Du, før vi går i gang med noe som helst. For 10 år siden så åt du kinamat uten grønnsaker. Hvor fjern er den virkeligheten for deg nå? Den er så fjern, for er det noe jeg er skikkelig glad i, så er det grønnsaker. Ja. Masse grønnsaker. Og det ligger jo egentlig klare i dag, ser jeg. Vi er det mye grønnsaker. Ja. Og det er lett når vi skal gjøre det på den måten som vi gjør det i dag. Ok. Ja. Altså, jeg har jo kurs her på Låven, og de kursdeltakerne, mye av det de tar med seg, sier de er akkurat denne tingen her. Okay. For dette er på en måte et tilbehør, grønnsakstilbehør, som du kan bruke til kotelette, til kjøttkage, til kylling, til pølse. Det på en måte passer i grunnen til det meste. Så dette blir som en base, og tilsett der du vil ha kjøtt? Ja. Og for noen som, nå er det jo veldig populært å være veggis også. Ja. Og dette må jo være en perfekt rett for deg også, egentlig. Men da hiver du bare bønner oppi. Ja, gjerne en hummus til, eller ja. Så dette passer for alle. Ja. Mm. Men vi skal jo ha noe kjøtt til. Og vi har jo vært ute og se en ny leverandør. Mm-hmm. Georg Fredrik Uland driver Nyt. Tomahawk, det har jeg aldri hørt om. Det er et stykke kjøtt jeg aldri har hørt om. Har du ikke hørt om tomahawk? Nei. Det er jo noe av det mest populære nå. Så gå og google det. Sånn så her er noen av de mest memorerte tomahawken vi har fått inn. Det er en RF-kjøtt. Men er det egentlig bare en trikot med bein? En trikot på bein? Ja. Så den der, det er jo den melkefote kalven. Åja, men dette er en RF? Det er NRF, ja. Det er fra Bryne. Line gav på Bryne. Jeg trodde ikke det var så fint marmoré. Nei, jeg har aldri hatt noe lignende heller ennå. Er det ikke det, nei? Det er så godt å ha god kommunikasjon med bonden. Skal vi spørre om fôring og ja. Alt mulig. Her henger det jo en del skinke til torke, men det begynte på en helt annen måte. Det er mange år siden, ja. Mange år siden vi slet seg. Akkurat, ja. Ja, ja nei, det begynte i ideen kom vel. Jeg lurer på om det var i Hausen julebord i 2005. Og såpass? Så da var vi på Hotel Jæren i den tiden. Hadde vært på julebord. Så kom vi en av de siste i buffeten. Og da lå pinnekjøtet der med, jeg tror det meste bare var bein igjen. Ja. Så da tenkte jeg at det her må det være en idé. Først hadde vi drevet med røyslandslam og slet med fingervekk fremme parten. Så da tenkte vi å lage pinnekjøt av hele lammet. Så sånn begynte egentlig ideen, og så var det prøveproduksjon. Så Kristian Skrettingland på Varehaug. Min bror, mann. Ja, din bror i kjølekonteineren der. Så vi prøvde et år der, og så bygde vi året etterpå. Rett og slett. Men det var en sånn gammeldags måte å lage pinnekjøtt på, hvis jeg ikke tenker. Ja, historien. Historien og navnene og alt sånt er jo, det fant vi i med Jærmuseet. Vi har 130 bønder i hele Rogaland, så det er alltid for bønder som leverer ett lam til 200 lam. Vi har en grisebonde, Veikskolen går på Åre, som leverer mye gris. Og så har vi vel 10 storfebønder,
så leverer litt av det som jeg vil ha. Ja. Så det er det vi har gjort med de tre siste årene, når vi satser kun på kjøtt. At da er det å prøve ut modningsprosesser, salteprosesser, møret. Og det er derfor nå i løpet av, jeg håper i hvert fall i løpet av en toårsperiode, så har vi gang på eget slakteri. For det er å styre alt lett og vite hvordan prosessene virker, for at du skal ha det beste kjøtet på tallerken. Hvor selger du dette? Er det i dagligvarerbutikker, Norgesgruppen eller hvor? Ja, Pinnasteik, der tror jeg ikke vi hadde vært i dag, hadde ikke vært for Norgesgruppen. Og nå er det jo lokalmat veldig i vinden, så nå er det noe helt annet. Nå er de mer stolte av å ta inn lokale varer og ha en historie rundt varen. Og hvis du da klarer, som vi jobber hver dag for å få til, jevne gode kvalitet, så vil de ha inn det meste. Men det er jo ikke pinnekjøtt vi skal ta med oss. Vi skal jo ha med en pølse. Ja, det er et prosjekt som vi begynte med for 5 år siden. Så det er en spesial kalv. Så det er en melkefôret kalv som får et helt eget fett. Så den pølsen der, den er 95% kjøtt og 5% hard ost. Så den tror jeg skal satse på den veldig godt smak som jeg gir. Dette er altså også en litt sånn spesiell rase, er det ikke det? Ja, det er kryssning. Så det er kryssning av Wagyu og Angus. Ja, og Wagyu er jo det, Coop-biffkjøtet, er det ja, ikke det? Ja, så hvis han kommer fra Coop, så heter det Coop, og så heter det Wagyu. Når han er andre plasser i landet. Da er det den her. Ja. Den er frosen, og den er rå pølser. Hva er stalltipset? Skal det kokes, eller steikes, eller grilles? Steikes. Grilles da også. Men det viktigste når det er rå pølser, det er at du ikke har for høy varme. Det må ikke summe i smør og sånn. Men du må ha låg varme og bruke tida. For skinnet skal ikke sprikke på dem. Sprikker skinnet, så går alle de gode saftene som du skal steike inn i kjøtet, de går vekk. Vi gleder dere til å se hva Magi får til med dette. Da har vi jo fått med noe godstoff her, men pølse tenker jeg ikke er greia for deg. Jo, altså pølse. En pølse er ikke en pølse. Ok. Nei. Sånne bedrifter som Nyt, som har en veldig høy kvalitet av råvare. Ja. Altså denne her pølse er jo, hvor mye kjøtt er det inne? Det er 95%. Ja. Og så er det 5% ost. Fantastisk. Og så en liten fun fact til deg da. Ja. Fordi det her må jo helles sammen. Ja. Og da bruker de egg. Som binde. Altså det er jo som musikk i ørene. Og hvor tror du de eggene kommer fra? Nabo, Linegard. Linegard. Ja, og det, er det vært det der, gjør det ikke det? Jo, det er nord. Ja, ja. Nord og øve. Nei, og da mener jeg, hvem som sier en ikke kan ete pølser da? Ja. Med sånne råvarer. Det er jo fantastisk godt med gode pølser. Ja. Virkelig. Og du er jo litt motstander av at det er for mye jass. Dette er jo veldig rent. Dette er så rent som det kan få bli. Ja. Faktisk. Og rene mat. Det blir jo hovedfokus i dag da, egentlig. Ja. Rene råvarer. Mm. Skal vi bare få gang? Det kan vi gjøre, og det jeg kan også si, det er jo at vi skal ha masse grønn, oppkuttet grønnsaker på et steigebrett. Okay. Og her er det jo bare ikke grønnsak du har i hus. Av og til så har jeg jo bare potet og gullerødde, for det var akkurat det jeg hadde da. Ja. Så her er det på en måte bare å ta det en har. Jeg vet ikke, pleier du å ta skal av gullerødde? Nei, aldri. For jeg har hørt at det er like god stoffet. Ja, men så er det noen som sier da at det er noe sånn beisk smak i det. Okay. Jeg har aldri merket det. Da finner jeg bare brettet her, altså lør møve. Ja, og det som er viktig da, det er jo at de skal ligge på en måte hver for seg bort igjennom. Så da begynte vi med gullerødet, og så er det jo min favoritt da. Vet du hva dette er? Vent da nå, hekken. Nå stiller du meg i dårlig lys her. Du er fra Jæren, og du er vokst opp på gard. Pastinakk. Nesten. Skjønner du ord? Hva sier du heller? Selleriord. Selleriord, ja. Ja. Du prøvde å kviske det, men jeg fikk ikke med meg. Men det er bare å fjerne jeg gitter på. Det er ingen som får med seg det. Altså, lukt. Oi! Ja, det lukter. Oi, der var det mye god duft. Og det som er med selleriorden, dette er jo... Det ble jo veldig mye brukt i suppe. Utrolig god smak. Ganske kraftig, men veldig god smak. Er det sånn jeg skal gitte en av de? Nei. Nei. Nei, vet du hva, der er det gjerne noen grønnsaksbønner som sier at det kan du, men det, nei, akkurat kålrabien, ja. Den er det med, mens vi skjærer. Ja. Men akkurat denne gjør ikke jeg det med, vet ikke hvorfor. Ja, er det for sterk smak i det?
Jeg vet ikke. Prøv den. Nei, men prøv den. Prøv den. Ja, det er godt. Ja, det var godt. Ja, ja, så flott. Ja, det funket kjempe. Ja, det gjorde det. Men dette er av sellerirod. Blandet sellerirod med potete i en stappe. Åja, da får du litt nærende peppersmaken i det. Ja, ja, ja. Absolutt. Vi er litt grove her, sånn. Ja, ja. Det er ikke... Men du har altså med frøene her i... Det pleier jeg mye. Ja, jeg tar de ofte vekk, men dette lager jo ungene også. Du har alltid alle frøene med. Ja, ja, så klart. Funker det også. Ja. Men det er klart, dette er en ting som der frøene kan tas av. Dette er jo flott å se på, er det ikke? Ja, det var jo ekstra fancy når du la det i sånn. Ja, og det som er når vi legger det på den måten, da kan på en måte alle velge det de vil ha. Ja. Og det er ikke bare unger som er greit lettere når det gjelder mat. Nei, nei, det skal være helt sikkert. Det er det ikke. Og da er det noe med at for å ikke gjøre det vanskelig for folk, da, trenger ikke blande alt, så kan en velge det en vil ha. Et must er jo, jeg ser jo at jeg har vært ganske raus med hvor mange grønnser jeg skal ha, men det... Ja, ja, men det er godt med raushet. Du, vi snakket jo om det tidligere, det fineste norske ordet du vet om, og da gikk du for raust. Ja. Det er ikke så fint som musikalsk. Nei. Men hvem vil ikke være rause? Ja, det er jo veldig fint å være raust. Hæ? Ja, det er sant. Det må jo være liksom... Så betydningsmessig så er det favorittordet ditt. Jeg tenker at det... Vær pene, vær snille, altså vær raus og bli husket for det. Ja, ja, ja. Det må jo være... Ja, altså hvis det står på gravstøtet min. Ja, her, den rause Brikk. Her kviler Skrettingland, Brikk Skrettingland. Raus. En rause kar. Ja. Ja, det kan jeg skulle til å si, det kan jeg leve med, men det kan jeg jo ikke hvis jeg... Ja. Nei, det kan ikke hvis du ikke lever. Nei. Men her må vi jo smake. Sånn. Da tenker jeg. Blomkål er godt, og da gjelder det på en måte ikke å knuse det sånn her, for det er jo fort å knuse. Ja. Så det er på en måte å ta de litt på midten, og så dra de litt ut, så blir det ikke knust. Nei, da sitter du igjen med bare... Rottel. Rottel, ja. Rottel er godt ord. Sånn. Sånn! Der! Så. Legger vekk deg. Det er bare litt, da. Ja. I år er det 50 år siden JKE ble grunnlagt. Opprinnelig startet vi som et snekkerfirma, og selv om vi har en moderne produksjon i dag, er det gode håndverket fortsatt like viktig for oss. Vi designer for den avslappede nordiske stilen. Vi velger bevisst naturlige og holdbare materialer som tåler hverdagens slitasje i mange år. I dag både uttenker og utfører vi arbeidet på en bærekraftig måte. Vi produserer ved bruk av 100% grønn energi, og vårt viktigste råmateriale er basert på tre, som er et fornybart materiale. For oss er bærekraft i stor grad lik med holdbarhet. Du finner ditt nye JKE-kjøkken i JKE-butikken på Forus. JKE – Nordic Kitchen Design. Så enkelt kan det gjøres at den skjærer opp grønnsaker. Det kan være ganske mye forskjellig. Ja. Det kan være paprika i masse farger, det kan være poteter. Poteter er faktisk veldig mye noe vi har ofte her. I denne varianten? I denne varianten. Og ofte kan jeg ha en med grønnsaker og en med bare poteter. Okay. Så er det også et tilbehør. Ja. Så den gjør en skjærer opp sånn, og så har en olje på. Mm. Ikke sånn fryktelig mye. Nå tar jeg litt av den. Og det er bare vanlig olivenolje? Nei, det er kaldpresset norsk rapsolje. Rapsolje. Mm. Men det er noen gule blommer. Jeg vet ikke. Jeg lurer på det. Jeg skal ikke påstå noe. Nei, jeg skal heller ikke påstå noe. Det er det som er så greit. Jeg er jo ikke kokk, så jeg trenger ikke vete. Du trenger ikke kunne ha det. Nei, finn ut. Kokler det. Men vi prøver også en chiliolje. Dette har jeg aldri prøvd før. Nei, men det så mest ut som en bringebærolje for meg. Ja, men det er på en måte egentlig bare litt olje med litt chili. Oi, det er snart da. Tror. Men nå må ikke alt smake chili. Og så salt og pepper. Ja. Sånn som dette. Og det kan være paprikakrydder. Det kan være chili-krydder. Det er egentlig bare de krydder som en liker. Ja. Så rett og slett bare krydder, og litt salt og litt olje inn i ugen, forvarmet
200 grader varm luft. Ja. Hvis du ikke har varm luft, det har de fleste i dag, men hvis du ikke har det, så er det bare litt høyere temperatur, ja. Og litt lengre kanskje. Ok, hvor lenge skal du stå, sa du? 20 minutter. 20 minutter. Men det er også avhengig av hvor store bedene er. Ja. Så en må jo ta en gaffel og sjekke at de skal jo være motstand i dem. Ja. Ja, det skal være krispig, det skal ikke være helt mjukt. Det skal ikke være helt mjukt. Nei. Som sagt, dette er en veldig fin måte å få voksne og unger til å ete mer grønnsaker. Jeg tenker grilling her, at den er fin og... Perfekt. Ja. Altså den i ugen, og så kan du ha grillmat til, tenkte du. Ja, det med det. Ja, det er helt perfekt. Yes. Da er det bare å smi. Da er det bare å sette det i. Ja. Midt i ugen. I 20 minutter. Yes, da ser jeg vi har noe nytt på gang som sikkert skal være til grønnsakene. Vi skal lage en kremet agurksalat. Ok. De finner du ferdig kjøpt også, men det tar jo så kort tid å lage det. Ja. Og basen for denne er jo kesam. Enten vanlig kesam eller mager kesam. Ja. Her kan du bruke rømme. Vi bruker jo en del kesam både i brød og andre ting. Ja. Det funker veldig godt. Ja. Så det en begynner på, det er jo agurken da. At det først deler den i to. Og så tar vi av på en måte det mest vassitte i midten. Okay. Sånn. Og det er rett og slett for det skal ha minst mulig vann til denne. Ja, for da blir det bare... Det blir vassitte. Så da kan du få lov å begynne å raspe. Det er noe jeg kan. Det som er greit med den, det er at du får litt sånn trening med å holde den. Ja, så det er litt sånn styrketrening samtidig som du lager mat dette her. Ja, styrke... Jeg vet ikke helt om jeg ville... Går så langt. Min form. Din form for styrketrening, ja. Og så mens du rasper, så skjer jeg et fett med hvitløk. Ja. Så det er i grunn veldig få ingredienser i denne dressingen, eller? Det er tre. Ja. Om dette er definert som en saus? Nei, jeg vil si en slags dressing, kanskje. Ja. Så skal jeg finhakke. Jeg skulle til å se ingefæren, men det var det jo ikke. Ja, det var titt og bonde. Titt og bonde, men det er hvitløk. Den finhakker vi. Hvitløk, det skal være grei å gå for deg. Veldig. Ja, ja. Det er heller 20 å vekke, Hegar. Det er heller 20 å vekke, men det gjør ingefær også. Ja. Ingefær også er bra. Nå merker jeg at jeg raspte den på en enormt spesiell måte. Ja, men det går helt fint. Ja. Neste tal, da får du med alt. Da får vi med alt. For det vet vi jo at det finnes mye bra i skal. Ja. Litt mer kraft nå, Brikt. Ja. På gang. Og lukten av agurk. Er ikke det godt? Nei, du trenger ikke bøye deg, du lukter jo her. Sånn? Det er helt perfekt. Skal jeg ta meg det og hive deg, eller? Så. Ja da. Og så skal vi da ta det over i en sil. Sånn som dette. Ja. Jeg er så fornøyd, vi har fått ny tallerk. Kjøpte den på bruktmarkedet i Spydeberg. Og så skal du presse ned sånn. Ja. Kommer det ikke noe vatten under der? Her legger det litt, ja. Jeg skulle jo hatt den nye sil, ser jeg. Den er jo på siste verset. Ja, men det er litt av skjermen nå. Det er godt brukt. Den er godt brukt. Det er klart det du kan bruke tørkepapir og sånne ting, men nå gjør vi det på den måten her. Nå har de en sånn pose, så de stemmer det. Skviser det med. Men vi liker at det skal være fort gjort enkelt, så vi er på en måte fornøyd her. Ja, med enkle folk. Ja. Så det vi gjør da, vi tar det opp i en skål. Men du kalte dette altså for en agurksalat, men er det tzatziki? Det er tzatziki. Ja. Hvitløk, et fett, og så tar vi da kesamen over. Det er greit å blande de i skål, og så er det ofte gjerne fint å ta det over i en skål, så det ser litt presentabelt ut. Yes. Så det vi tilsetter nå var det liksom tre tinger. Ja. Kesam, agurk og hvitløk. Yes. Og så smaken det til. Jeg synes av og til det er litt problematisk. Der. Smak deg til. Ja. Er du enig i det? Ja, det er jo kjempevanskelig. Hvordan i alle dag skal du smake deg til? Og hva er det gledet ditt? Nå har jeg smaket. Men det ville jeg trodde at du hadde kontroll på etter mye... Jeg har kontrollen, ja. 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 Du kan det. Jeg kan det, men jeg forstår på en måte. Jeg husker jo når jeg syntes det var utfordrende selv at du ikke helt visste. Men jeg vil si, ja, en halve til en teskje. Med salt. Med salt, ikke mer. Pepper, det kan vi pøse litt mer på med. Ja. Det tåler vi litt mer av. Som regel når jeg leser smak deg fram, så er det eneste jeg kjenner at jeg må ha mer lime. Ja. Men for å si det sånn, det er ikke feil å bruke sitrus her heller. Du kan ha litt sitron eller litt lime oppi her. Men det er jo ganske friskt
i forføret. Det er det. Ja. Men det hadde ikke gjort noe med litt liten touch med sitron, nei. Det var det. Her har du en perfekt dressing, eller hva du kaller det. Så da har vi både dressing og grønnsaker, og da er det bare disse pølsene fra nytt. Ja, og da trenger vi trenger ikke, men vi skal bruke en grillpanne i dag. Oh, ja, ja. Det er tøft. Ja. Får vi finne den da? Ja, det får vi håpe. Det er jo en fordel. Ja. Ja. Jeps, hvor er den grillpannen? Merker du noen umiddelbar forskjell på disse nyttpølsene og på vanlige grillpølse? Altså det, smaken først og fremst er jo noe av det viktige, og så er det det å vite hvordan de er lagt også, at det er skikkelig grovere. Ja, for her kommer det å smake mye mer kjøtt. Her er det jo veldig mye kjøtt i disse pølsene, og det er derfor jeg mener, man må ikke undervurdere i pølser. Åh, det lukter vanvittig godt. Det lukter så godt. Men det lukter jo ikke, grillpølser. Nei, det gjør det ikke. Nei, det lukter helt fantastisk. Ja. Og så har vi grønnsakene ferdige, og da er det... Vi har grønnsakene. Så er det bare å hente noe dill. Koriander. Det er litt sånn elsk og hat i der koriander. Men jeg tenker her er det jo mange krydderørter en kan pynte med og smaksette. Er ikke godt med koriander. Ja, men det er jo bevist at noen opplever det som at det smaker såpe. Så det er litt sånn elsk og hat i der koriander. Ja, men jeg kan forstå det. Ja, det er noe spesielt. Ja. Men dette dyrker selv ute. De er på hell nå, altså. Men smaken er jo 10 ganger sterkere enn det du dyrker selv. Og så er det å kjøpe en liten frøpåse. Par veger så har du koriander. Ja. Så det vi skal gjøre nå, vi skal legge opp litt grønnsaker. Ja, det lukter godt. Ja. Og eter fargerige mat, det vet vi jo er bra for oss. Hva sier du det? Ja. Jeg trodde bare det var hvis det var grønt, at det var bra for deg. Nei, tenk farger. Den der er jeg spent på. Ja. Så. Vi har litt grann. Her er vi rause, sant? Altid raust. Det høres veldig tysk ut med raust, men... Ja. Se det? Åh, jeg gleder meg. Velbekomme. Ja, takk for det. Da er det det vi hadde for i dag. Neste gang har vi ikke planlagt det enda, men det ble sikkert noe godt å være. Det blir noe veldig. Jeg har noe i hovedet, sa du. Er du det? Ja. Da sier vi takk for i dag, og så snakkes vi neste gang. Ok, nå er det bare å lø inn den der vannet. Denne episoden er sponset av JKE Design. Kjøkken, bad og garderobe, rett på siden av kvadrat. I samarbeid med Jærhagen og Felleskjøpet. I år er det 50 år siden JKE ble grunnlagt. Opprinnelig startet vi som et snekkerfirma, og selv om vi har en moderne produksjon i dag, er det gode håndverket fortsatt like viktig for oss. Vi designer for den avslappede nordiske stilen. Vi velger bevisst naturlige og holdbare materialer som tåler hverdagens slitasje i mange år. I dag både uttenker og utfører vi arbeidet på en bærekraftig måte. Vi produserer ved bruk av 100% grønn energi, og vårt viktigste råmateriale er basert på tre, som er et fornybart materiale. For oss er bærekraft i stor grad lik med holdbarhet. Du finner ditt nye JKE-kjøkken i JKE-butikken på Forus. JKE Nordic Kitchen Design.